Ser bra ut dette, Gunnar, er det ikke det? Ser bra ut. Ja, kjører fint da. Kjører veldig samlet fint, så alle får litt nytte av dette her, og får gå sammen og sette litt mer fart på dem da, så får vi jo se på dem etterpå, men det ser i hvert fall veldig fint ut så langt. Oppfører seg fint i hvert fall. Ja, ja, ingen problem med det. Det blir spennende, nå skal sette farten litt da, får vi se. Ja, vi får se da. Det vil skille veldig, vet du, noen har kommet, det er jo sånn det er, og det er jo ikke bare med kjøring å gjøre, det er jo hestene som bestemmer mye, for jeg ser flere av dem er jo i veksten og sånn, og da får de som regel litt problemer i en periode da. Ja. Men det er bare å ikke gi seg, bare kjøre på. Må bare holde i gang. Nå kan dere skritte litt, jeg roper på dere, for disse andre må få skritta ned, de må. Det var den här sången. För det spelar jag tycker att det var den här sången. Det var en sån till att det var en sån. Ja.
Filme oss nå, så det renner og... Here we go.